passning ut på siden her. Vegard Forum. Det hadde jo vært noe om han fikk en ordentlig skuddmulighet her. Fredriksberg, Emil Breivik som tryner, og så måtte den komme fra Fredriksberg på en eller annen måte. For en luring. Ja, han finter ut hele målelaget. Oss får to muligheter, og her kommer de framover. Og det Arne Fredriksberg. Hvor mye sprut har du igjen? Nå med høyre foten! Og for en vanvittig scoring av Fredriksberg! Ja, det var det helt sinnssykt. Og for en match han gjør! Det helt fullstendig vanvittig! Ja, det så klønete av Molde, og det roter bort ballen på... Nå får vi en...